Kom igjen på første stolpe, fyll opp. Under! Ta vare på alt han finner, for de spiller bare. Så må han med litt tid. Opp da! Kom, Emil! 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 Må du bli spillbar langs sida! Skyve! Major, skyve! Ikke bak!
Thank you.
51 mål. Vi nærmer oss, Philip. Se ut på utsida, se på utsida, og så nærme. Og så inn. Johannes, nå er det å spille. Slippe ball. Kjør, Philip! For å kaste seg! Det må vi ligge på tett på. Den kommer nå. Bra,
Ta i. Kom inn bak duellen, Emil. Forsøk det, gutter! Bra det! Bra, Daniel! Bare la han være nå, så kommer vi til å spille. Ok, nå er vi der. Da må vi sette inn nå. Kom, Sarki! Kom opp! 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 Kom opp!
brett ut, Filip. Brett ut, du får med deg ball. Det er en ball, Filip. Gjør opp deg, Henrik. Ok, bevegelse foran. Hold on.
Kom her! Hva er det, Remi? Roy, litt
Da må dere ligge litt bredere foran. Doer foran treeren. Det går litt dypere, men vi må, treen må ligge litt dypere I det hele tatt. Martin, nå spiller vi 4-3-3. Daniel, 4-3-3. Tias, 4-3-3. Hva er det, Vang?
Bak på bladen. Andi, øye bak deg. Øye riktig. Nei, dere to. Og vi har et øye også, hva som skjer her. Bort, bort, kom igjen da, kom igjen. Starte flyning!
foran, Emil. Philip trenger ikke å ligge om, han sparkerer av og kommer nærmere. Emin, i stedet kom du nærmere, fikk du nesten brutt situasjon. Kom! Kom! Hva gjør du? Hva gjør du? Hold opp, hold opp! Kom her! Bra gutter, det er bra. Kom sammen. Har vi en ball til? Hørte du? Ja. Er det noe på det her?
Bare tett igjen. Lenger inn her. Helt inn. Du trenger ikke å mannsparkere. Du må nærmere mot dommeren. Nei, det greit. Kristian, du har ingen. Nå ligger du i beskjed foran. Kristian, i beskjed. Martin på kanten. Philip. Martin. Philip. Ja, tieren her, Kristian. Samle! Henrik, Philip, samle oss! Thomas, Daniel, samle oss litt! Tilbake, omstilling!
Kom igjen, Mats! Følg! Kjør, Martin! Thomas! Få ut laget, keeper! Få ut laget! Ok, vi samler! Filip, vi samler! Filip! Vi samler oss! Der, ja! En og til! Feil ved! Ja! Yeah!
samlet bilde etterpå med alle mann. Ok, bare åkke i gangen nå. Ikke jule en dommer. Du bor! Du bor! Ja da, Harald! Ja da! Thank you.